Today we are asking the people of Trondheim, Norway about breakfast. Hva spiste du til frokost I dag? Jeg spiste frokostblanding. Spiste ikke frokost. Jeg spiste ikke frokost. Nei. Det var litt dårlig. I dag så spiste jeg havregrøt til frokost. Rundstykke med leverpostei. I dag så spiste jeg et rundstykke med leverpostei og bokmål yoghurt. Jeg spiste et speilegg og et rundstykke med skinkost. Jeg spiste sånn frokostblanding og med melk. Jeg spiste egg. I dag så var det to polarbrød og to egg. To brødskiver med leverpostei. Ja. Det var tre stykker med grovt brød og et egg og to skiver med ost og to salami og en glass med jus og så en kopp kaffe. Da har vi spist brødskiver med gullsalami og majones. Hva vil du si en typisk eller tradisjonell norsk frokost? Jeg vil si brød. Brød med gjerne salt pålegg, så det kan være kjøttmat, ost, egg, hvis at man slår seg litt løs. Havregrøt også, kanskje, så mellom brødmat og salt pålegg og havregrøt. Og gjerne et glass melk til frokosten. Mye melk. Brødskive. En typisk norsk frokost er vel fort av brødskive eller havregrøt eller... Kanskje frokostblanding? Ja. Tror det. Egg. Egg og bacon, kanskje? Brødskiv med ost og agurk. For meg så det I hvert fall brødskiv med brunost. Jeg har ikke peiling, men jeg tror faktisk det enten frokostblanding eller brødskiv med et eller annet på. Brødskiv med brunost. Det jo, for min del jo brød og egg og vanlig pålegg. Det vel egentlig bare brødskiver med enten hvitost eller noe kjøttpålegg. Ja, det kneiper og geitost og melk og kaffe. Kanskje kokt egg, eller jeg påstår kanskje noe som normalt. Kanskje ja, noe godt pålegg på I de legg. Hvordan den norske kulturen når det angår frokost? Den norske frokosten kanskje mer en sånn praktisk løsning. Nordmenn opptatt av at man nødt til å spise bra på starten av dagen for å ha energi frem til lunsj. Så det mye mindre fokus på lunsj enn på frokosten. Så det også, man lærer helt fra mange små at grovt brød og grov mat viktig for at energien skal holde seg. Men man bruker ikke så lang tid på å spise frokost. Det ikke så mange måltid som man bruker god tid til å spise. Så en halvtimes tid på frokosten, vil jeg si som vanlig. I hverdagen det ikke så sosialt, nei. Men I helgen kanskje? Da det sosialt. Vi kjører inn! Kanskje gjennomsnittlig så bruker man ikke så mye tid på frokost som I andre land. Det mer å spise før man skal ut døra videre med dagen. Det spørs egentlig, I hvert fall I min heim, så det ikke så galt sosialt. Men på søndagen så det I hvert fall litt sosialt da. Veldig satt seg ned og tar kanskje litt bedre tida og satt frem litt mer pålegg og sånn der. Det ikke si alle har så veldig god tid om morgenen, fordi du må fort på jobb. Det kan noen ta seg god tid og lage en fin frokost og... spiser det de vil, men ja, jeg vet ikke. Jeg har veldig mange kompiser som ikke et frokost, bare får rett på jobb, og så venter jeg til lunsjen på jobb eller noe sånt. Så jeg vet ikke. Det kommer en annen på sikkert hva det fra. Det kan jo være alt dette som nå I ferien, så har det vært veldig sosialt når det travelt du skal på jobb og sånn, så... Nå jo som regel gå fort, så da jo ikke så... Det vel... Jeg vet ikke helt, det vel bare å få ned maten kjapt, så komme seg videre. Det ikke noe særlig kultur å spise frokost, vil jeg si her I Norge. Når vi har ferie og fri,
så prøver man å bruke god tid. Men ellers så jo ofte frokosten et sånn venstrehåndsgreie det siste du gjør om morgenen før du drar spinner av gårde på jobben. Frokost nå kanskje viktig høytid i løpet av dagene for familie og samlet flokken kan kalles, ja. Og et i lag og drøfte noen ord av hverandre, og planlegge eventuelt videre på dagen. Da. Så jeg tenker at det viktig for familie og sosialt sett, egentlig. Hvor kommer du og dialekta di fra? Jeg kommer fra Trondheim, og dialekten min trøndersk, men det en ganske utvannet trøndersk sammenlignet med sånn som den har vært. Det rett og slett fordi jeg litt mer sånn, jeg har veldig mange venner fra Oslo, og jeg har bodd en del sammen med folk fra Oslo. Også gjennom jobben min så har jeg måttet lagt om dialekten min litt, for at det skal være mer forståelig. Så jeg ikke så veldig stolt over den dialektvarianten jeg har nå, men det, Trondheim har blitt en mye mer sånn multikulturell og litt mer sånn, det er jo en stor by, så man har dialekter fra hele landet, og så blir det en slags, kanskje en slags melting pot uten sjel, på samme måte som den gamle trønderske dialekten, så man finner litt mer utkanten av Trondheim. Jeg oppvokst her i Trondheim, på Kolstad, men jeg kommer fra Amerika. Jeg fra Trondheim. Jeg kommer fra Hamne, 3/4 unna Orkanger. Vi kommer fra Sandvika, i Bærum. Jeg kommer fra Orkdalen, det er nærmere Hjelme. Så jeg tror nok mesteparten av dialekten vi kommer derfra, egentlig. Konsrigosen. Kommer vi fra Tresfjorden i Møre og Romsdal? Jeg kommer fra Sandnessjøen, som i Nordland. Så, ja. Jeg kommer fra Lier, rett på utsiden av Drammen. Vestlandet. Romsdals dialekt. I hope you enjoyed this video. If you'd like to see more street interviews, I have a few more of these videos on my channel. And make sure to subscribe if you're interested in learning Norwegian.